Så når du holder på å programmere, så er det fornuftig å skrive inn kommentarer som viser hva du har tenkt og hva kommandoen betyr. Kommentarene starter alltid med en sånn firkanttegn. Det kan du få frem ved å trykke på Shift, den lille pilen under Enter på tastaturet, og så på tretall. Så hvis jeg skal skrive inn en kommentar, så kan det gjøres på forskjellige måter. Jeg kan vise... Altså, dette er en av de vanlige måtene. Skriv kommentarene før hver kommando. Og her er en annen måte å gjøre det på. Hvis jeg nå skal gå fremover med 50 her, så er det jo forward. Parentes 50. Så går jeg bak parentesen her, så lager jeg ett mellomrom, og så trykker jeg denne firkanttegnet, og så skriver jeg kommentaren der i stedet. Så skriver jeg bare fram 50. Så det er den andre måten å skrive kommentarer på. Den andre er, den første er den du kan liksom velge selv. Hvis du trenger lange kommentarer, så legger du kommentarene foran kommandoen, og hvis du bare skal ha korte kommentarer, så kan du skrive kommentarer bak hver kommando. Så det vi nå skal gjøre igjen, det er å gå på nytt igjen mot venstre. Nei, vi skal ikke gå venstre, vi skal gå høyre her, så det blir right her først, og så right igjen. Høyre 90 grader. Right 90. Men vi kunne jo også skrevet det som høyre 90. Etter hvert så vil du få mindre behov for å skrive så veldig langt. Men de kommentarene er der ikke bare for deg selv. Fordi siden kan du vende at du går inn her, og det er veldig lenge siden du holder på å programmere, så du må liksom sette deg inn i det på nytt. Så hvis bare kommandoen står der, så er du ikke sikkert klar å huske hva du har tenkt eller sånt, så det er derfor du skriver inn kommentarer mens du holder på å programmere. Så vi kan jo se hva som skjer nå hvis jeg trykker run. Shift går nedover 90, og så snur det. Hva det neste er? Jo, da må den gå like langt som den gikk der oppe. Det var vel 100. Så forward. Jeg tar bare skriden bak. Vi ser hva som skjer igjen. Ja, skiltpadden har avsluttet den tredje siden i rektangel. De kommentarene er for deg selv, men de er også for meg som lærer, sånn at jeg ser hva du har tenkt. Programmet blir bedre ved at du skriver kommentarer. Og den tredje grunnen til at du bør skrive kommentarer, det er jo hvis noen andre skulle bruke ditt program som utgangspunkt for å selv lære seg programmering, eller programmere videre på det du har jobbet med. Så det er en god del gode grunner til at du bør lære deg å skrive gode kommentarer til programmeringen din. Nå skal vi da bare gå til høyre. Med 90 igjen, høyre 90, og så frem, forward, med 50, ikke mer enn det. Ikke 5, men frem. Så ned da. Da har vi fått laget et rektangel der, som ser ganske likt ut det som vi har her. Forskjellen er at vi har denne skiltpadda i stedet for pilspist. Men vi kan bytte tilbake til pilspissen, bare ved å ta vekk det der shape turtle. Og det kan vi gjøre bare å sette en firkant foran den. For da vil jo ikke pilspissen forandre seg. Så nå trykker den, så ser vi at den tegner med pilspiss.
da blir tegninga helt identisk, men den er bare litt mindre på det vi ser på skjermen. Okay.